Er bandet klare? Ja! Sånn, da må dere bare komme dere opp. Vi starter snart. Ja, supert. Skal vi se. Er publikum klare? Kan vi gjøre jubel, takk? Ja, ja, de er klare. Damer og herrer, vil jeg ønske hjertelig velkommen til Tonight Show. Dette blir et spinnvilt program, så det er bare å feste sikkerhetsbeltene. Men først så skal vi høre på vårt fantastiske husband. Hjertelig velkommen til The Roots! Thank you.
godt imot kveldens programleder, Jimmy Fallon. Tusen takk og velkommen, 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 velkommen til The Tonight Show. Mitt navn Jimmy Fallon og kjære publikum. Vi har et fantastisk program til dere I kveld. I kveld får vi besøk av en verdenskjent rapgruppe, en Oscar-belønt skuespiller og en hel pakke Paracet. Man kjenner ikke så mye på de første, men så går det bedre, vet du. Lover. Og jeg må få lov til å si, siden det sesongens siste program, at jeg veldig stolt over å presentere et show som har trillt terningkast 6 I både lokale og landstekende aviser, folkens. Og dere kjenner konseptet like godt som meg, så mine damer og herrer, vi bare setter I gang! Ja da! Ding dong, jeg en spinnvill programleder, spinnvill! Nei, det ikke, jeg skal skjerpe meg, Lover. Mine damer og herrer, dere klare for gjester? Ja, ja, våre første gjester har vunnet alt som av musikkpriser denne høsten. De har ligget på toppen av hitlistene her I USA I månedsvis nå, og I kveld så sitter de I sofaen her hos oss, mine damer og herrer. Det den fantastiske rapgruppen Umami. Ja! Umami, det så godt å ha dere her. Åh, jeg får nesten kjøttsmak på tunga bare å se på den gjengen her, altså. Åh, jeg får nesten lyst til å kalle dere soja-rapperne eller et eller annet. Det kan du drite. Ok, ok, if you say so. Men jeg har hørt at dere nettopp har landet. Hvor dere har vært? Månen. Ok, ok, hva gjorde dere der? Ja, det vet du, Jimmy. Neste spørsmål. Ok, fra månen til neste spørsmål. Umami vet hvordan de vil ha det, men dere har jo kommet med mye kontroversielle uttalelser de siste par månedene. Hvor kommer disse fra? Hva er det du driver med? Prøv på nytt. Okay. Har du noen nye dumme spørsmål? Bare teste ut. Dere jenter som driver med rap. Ja, og det, takk. Og det var Umami for Traveling, der han sendte tilbake like etter reklamen. Der. Vet ikke, det typisk Umami. Skaff noen nye gjester, et eller annet, bare gi meg noe vann. Bruce! Skjerping, send meg noe vann. Shit. Din idiot! Idiot! Du vet at Jimmy liker deg ikke. Hæ? At Jimmy liker deg ikke. Det siste du skal gjøre, å søle på scenen hans. Ja, unnskyld. Jeg glad I deg. Vi har om 6, 5, 4, 3. Hjertelig velkommen tilbake til The Tonight Show. Mitt navn fortsatt Jimmy Fallon, og dere fortsatt fantastiske. Vår, ja, ja! Vår neste gjest har nettopp vunnet Oscar for filmen hun spilte I skuespiller, og I kveld så sitter hun I sofaen sammen med oss, mine damer og herrer. Det den fabelaktige Jessica Campbell, alle sammen! Det så hyggelig å ha deg tilbake på The Tonight Show. Og vi har jo ikke sett hverandre siden Oscar-utdelingen I fjor. Nei. Nei, og da hadde Jessica på seg det smykke vi husker alle sammen, og det stjal overskriftene. Ja. Og det var en historie knyttet til det smykket også, om vi ikke husker helt feil. Ja. Skal jeg ta den nå? Ja, vil vi at Jessica skal ta den nå? Ja, det var enstemmig det. Var du veldig gire på? Ja, ok.
Greia var jo da at jeg hadde planlagt å kjøpe dette smykket. Ja. Ja. Men så var det dagen etter Halloween. Ja. Så jeg hadde ikke vært hjemme og sovet. Var fortsatt kledd ut som Hitler. Ja. Uansett. Så går jeg inn I denne gullsmeden da. Og der det en jævla... Oi. En vanlig jøde som jobber. Fyllesyk som jeg Sist jeg trenger at han begynner å kjefte på meg, sant? Men han bare fyrer seg opp, liksom. Krøllene flyr og nesa så svær. Må holde på den lille hatten. Og da skal vi faktisk videre I programmet, Jessica. Jo, men du, jeg ikke ferdig. Fordi at når jeg kommer ut av gullsmeden, da, så det en taxi der for å hente meg. Og der sitter en liten hoppentopp. Og da skal vi til pause. Vi tilbake I villen. Jenter, reklame. Hater du jøder? Hater du jøder I 2019? Jeg hater ikke jøder. Ikke sant. Jeg ferdig. Jeg er ferdig. Jeg gidder ikke mer. Jimmy, du må høre på meg. Du kan faktisk ikke slutte. Nei, jeg gidder ikke. Du gjør det. Hæ? Du gjør det. Nei. Dette drømmen din. Nei. Du gjør det, Bruce. Gary, hvem du har funnet meg? Shit. Bruce. Flott kar, hæ? Ja, flott. Sånn, må du bare slippe deg med deg. Jeg vil ikke være med deg. Du klarer det. Jo. Slipp sånn, flott. Vi finner en dress her tilbake her, så vi på om to. Supert. Hva ser vi til å kontroll over? Ja. Hei, Jessica. Hei. Kutt jødevitte. Vi på om 6, 5, 4, 3. Hei, Gary! Hei, mamma. Hvis du ser meg nå, så trenger jeg jævlig mye hjelp. Jeg sliter. Nei! Sett deg ned. Ok. Sett! Hei! Mitt navn Bruce, og jeg I dag tatt over for Jimmy Fallon. Hei! Hei! Hvem du? Jessica. Hva gjør du her? Hva driver du med på fritiden, kanskje? Det noe du vil snakke om? Har du noen morsomme ting? Kjedelig. Hvor umami? Jessica, jeg tror vi bare følger deg ut, ja. Hvor Jimmy? Hvor Jimmy? Mitt navn Bruce, og jeg I dag tatt over for Jimmy Fallon. Det andre gangen jeg sier det. Unnskyld. Hvor gamle dere? Til sammen! Vi 18. Hæ? Vi 18. Dere 18 til sammen? Nei. Hæ? Vi 18. Alle 18. 54! Hæ? Ok, har du noe kjele dyr? Kanskje vi gidder ikke dette? Nei, spør du kjempebra, nå gjør du det! Vi må gå på scenen! Din tur! Ok, nei! Ok, Stilspørsmål! Ja, på vei! Hvilken superkraft ville du hatt hvis du kunne velge? Hva? Superkraft, hvilken... Blå! Nei! Hæ? Superkraft? Flammesprutning! Hva, ok, hvis du kunne velge, hvilken blå! Planet ville du vært? Hvilken planet ville du vært? Jorda, kanskje? Oi! Min tur! Nei, hvorfor blir det? Nei, hvorfor? Nei, hvorfor? Hvorfor? Kommer du sånn? Nei! Nå! Pøbel! Dere? Gikk dere på videregående? Ja. Kjenner dere Pratt? Nei. Kjenner dere ikke Pratt? Fuck! Jeg har lett etter han I mange år nå, han borte!
Vent. Hæ? Na-na-na-na-na. La-la-la! Sorry, jeg er litt hes. Beklager. Skal dere spille en sang? Ja. Hva heter den? Umami. Hva handler den om? Vil dere spille den nå? Ja. Vil du være med? Hæ? Ja, vil du være med? Hæ? Vær så snill og kreik meg noen usnille blikk Karin, jeg vil gjerne vise deg min dårlig folkeskikk Ok, så etterlater vi oss 57 unge vittner Og respekten gjør deg stolt at dine øyne glitrer Det ikke jævlig, hun sa jeg Reppet din pelte, da sa jeg Det mer enn hvem vi har en lagt så type piss de har bakt Ok, gutter mine kan leke seg med ordene Og tulle, tulle Mami, work it, ingen tid til å være fantasifulle Bitches, come hit me, bitches. Bye, under hund, tilbake, blikk, den gamle hund. Alene mor, hei, gjerne dekka sot. Umami, skole meg i ro. Umami, takk en evig. Fart, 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 fart. Og hjelpe fin våre casher. Inngang til oss og vi stasher. Hans hod og familie jorda. Vi finnes av alle morda. Sett syn og se de så samla. Reset skuldplasser de på gamla. Jeg får gjerne slått ut bak. Alle hus, et av kjøret smak. Umami smaker frant. Umami, det ikke presje vært opp. Umami, umami, gang for din tær. Ingenting spiller oss her. Fuck, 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 fuck you, baby. Du jævla lame. Umami, fuck you, bitch, for å fuck you, game. Vet du hva er toppen i jævla verden? Hey. Hormoner, dere får en plate feil. Hey, verden for lett for umami, bitch. Nå ser jeg strøk, for å stå en skikkelig kødre av datten rundt halsen. Fuck, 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 Hei, ja, du, jeg tar en pølse, jeg. Ok, ja, alt på. Ok, alt på. Da tar jeg bare gønne på med masse vegger og tak. Fordi, og lava. Og drager. Nei, jeg bare tuller og tøyser. Det noe liv her i tølletelefonen? Uff, om jeg var ikke noe så veldig mye svar. Det var tull. Haha, legge på. Nå ble jeg kjempesurt. Kom og ta pølsa her, så spiser jeg deg. Nei, jeg bare tuller. Kom da. Kom! Ja. Vær så god. Spis en pikk. Ja. Unnskyld, hva var det du sa? Sa du vær så god? Ja, du sa vær så god, og så sa du et eller annet mer. Jeg sa vær så god, ja. Du sa ikke noe mer enn det? Nei.
Nei, unnskyld, da hørte jeg feil. Han finner ja, bra. Spis om bikk. Ok, nå hørte jeg hva du sa. Og det er ikke ordreit i det hele tatt. Du må huske at du statuerer et eksempel for meg. Unge mann, hva står du her og gnåler for? Jeg trodde du var her for å være tøff og trul. Kul, hei. Oi, hei, jeg må si hei og hå til min gode kunde her. Vekk med deg, unge frøken. Vet du hva han sier, eller? Vet du hva han sier? Hei og hå. En pølse, takk. En pølse, skal det være tull og bananus på, kanskje? Ingenting på, nei. Ikke noe tull og tøys. Nei. Rett på sak. Ikke noe tull og tøys. Ha, ha, spis om bikk. Det skal jeg gjøre. Ja. Ok, ha, ha. Hallo. Hei, hei, hva kan hjelpe deg med? Hva kan hjelpe deg med? Jeg kan hjelpe deg med. Kan hjelpe deg med? Ja, ha, referanse. Det er referanse som bare vi tar. Ja. Oi. Skal du ha en... Jeg tar en heftig benneren. Ok, en heftig benneren for deg, ja. Sperm alt. Ja, sperm, ja, ok. Og da tar jeg bare på masse menn, eller squirt, eller... Nei. Nei, ikke det. Jeg bare prøvde å være litt morsom. Det får du til. Nei, ja, takk. Tusen takk. Du spiser noen pikk, da. Du, det skal jeg gjøre, vet du. Gjør det! Wow! Hva er det du står her og sier til alle kundene dine? Du tar jo ikke jobben din seriøst. Hæ? Hva sier du til meg nå? Her jobber jeg i pølsedoglimboen min dagen lang, og så bare prøver jeg å gjøre det litt lettere med å bruke humor, og så bare står du og sier at de verste ordene til meg. Hæ? Det ikke så hyggelig, kjempehyggelig å høre av deg at jeg har vært kjempe, men veldig dårlig da. Veldig dårlig til å gjøre jobben min. Aner du hvor vanskelig det er for meg? Bare enskild selger. Hei, jeg er bare en enskild selger. Hei, nei, hjelp meg. For det at jeg har det ikke så lett. Jeg prøver bare å gjøre det lett. Samme pikk. Spis det sånn. Catching. Haha, han ble lurt. Neida. Men jeg tuller bare. Sukte livet, jeg var ensam. Nå har vi venner, og alt ganske deilig og flott. Jeg er så jævlig støl, altså. Hvorfor det? Nei, jeg knulla i går, så det bare... Ja. Hallo, du er ikke en morder, du, da? For du ser helt killer ut i dag. Du er ikke politi? Jo, motepoliti. Du, altså? Ja. Men seriøst, du er arrestert. Du har med denne gangen faktisk. Trenger assistanse. Vi har en rålekker dame her. Hæ? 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 Snakkes. Snakkes. Ja. Det var nære på. Hæ? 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 Ok, kom deg! Der, der! Der, der! Det var hyggelig da. Ja, du. Veldig, veldig hyggelig. Vi må ses igjen snart, ok? Greit, ha det bra. Ha det bra, snakkes. Ha det. Bendikt og jeg møttes aldri igjen. Neida, vi gjorde aldri de tingene vi skulle. Drømmer forble drømmer, og vi valgte å satse på framtiden.
Bendikte valgte å satse på musikken. Vi gjorde det bra. Låta The Wall Is A Timer Baby ble lista på radioen og greier. Spilte noen gigs og konserter her og der, men det ble jo ikke Madison Square Garden da, som vi preiket om. Da berømmelsen dabba, så slank det seg på første tog til helvete. Neste stopp, Heroin Central Station. Så var det meg da. Tok sin tid å finne sin plass i A4-livet. Det gjorde det. Studiene var ok, men det var det som manglet. Og i tåka mellom, hva faen gjør jeg nå? Neste drink så sto han der. Går det bra, spurte han. Med et overraskende, charmerende smil. Ja, du skal sverge deg sekkene, så kunne jeg se på meg fremtiden med øynens barn. Bikk i bil, og kanskje litt av krypen. Ja, jeg skal faen ikke tro det, men etter 5 måneder så var vi allerede gift. Ja. Nei, det ble kanskje ikke den store jentedrømmen, men det synes jeg helt ok. Det kanskje ikke gull, alt som glittrer, og fra utsida så kan dette se ut som et jævlig kjedelig liv. Men innerst inne har jeg det jævlig bra. Og hva mer kan man ønske seg, hæ? I'm in the middle of the fucking weeds, lying down. This guy come up to me and he said, what are you doing here? I said, I'm resting. Hey, resting in the middle of the fucking weeds. Anyway, they pull me and start asking questions. You know this and that. And he said, what do you want to tell me today, tough guy? I said, my usuals. Zero. Nothing. I told him, anyway, he said, no, you tell me something today. I said, all right, I'll tell you something. Go fuck your mother. Anyway, I turned around. Who did you see in front of me? This fucking prick again. And he said, what do you want to tell me today? I said, what are you doing here? I told you to go fuck your mother. I thought it's shit. Oh, fuck. Oh, at least I was big just once. Oh, you're really funny. You're a funny guy. You're a funny guy. What do you mean? it's a good story. You're a funny guy, you know. It's the way that I talk or what? It's just, well, you know, it's just the way you tell the story and everything. What's funny about it? Huh? You guys are wrong. No. He's a big boy. He knows what he said. What's funny about it, huh? Okay, let me understand this, okay? I may be a little bit fucked up, but you're saying that I'm funny. Funny how? Funny like a clown? I amuse you. I make you laugh. I'm here to fucking amuse you, huh? Tell me, what's funny? The way I tell a story, you know, it's... No, I don't know, you said it, okay? I don't know, you said it. You're saying that I'm funny. You tell me that I'm funny. What the fuck is so funny by me, huh? Tell me. Get the fuck out of here, Tom. Yeah. Frankie, what did you say to me? I want to watch you sometimes, and we give my fault on the question. Oh, it's clever, it's clever. It's the scene from Goodfellas, right? Right? What do you mean? You got your references on point. It's a funny scene. It's a funny story. What do you mean? Am I stealing lies or what? You got it all wrong. No. He's a well-behaved man. Let him talk. The scene. The one you just played. It's the scene from Goodfellas, right?
Okay, so let me see if I understand this correctly. Maybe I'm a little fucked up. But you're saying that I'm a liar, that this is a stolen situation right here, huh? You have seen the movie Goodfellas, right? The movie Goodfellas. Guys, if you haven't seen it, it's a funny movie. Because you just sound like Joe Pesci in Goodfellas. What the fuck? Do you mean I'm in the scene from Goodfellas? What the fuck? I'm just talking. It's the way I talk. Okay, so I'm an actor right now. I'm here to fucking make you feel something, huh? To be or not to be? Are you crying now? Are you crying? No, huh? Get the fuck out of here, Tommy! Guys, you know what? Let's go and kill someone and be good to our mothers, huh? Yeah! Bing, bang, boom! Here comes the Elastic Girl, stretching her arms. Jeg tar en til, God kveld. Hei. Kunne jeg få kjøpt en øl av deg? En øl? Ja, ja, men det skal bli. Nydelig. Ja. Vær så god. Tusen hjert... Sa jeg bare en? Ja. Tre. Tre? Ja. Tre? Ja, nei, det skal bli. Nydelig. God kveld. Da har jeg nettopp lagt mitt kort I barn, så da det bare å gå og hente seg noe drikk. Hæ? Jep. Det gjelder det der borte også. Da har jeg nettopp lagt kortet mitt I barn, så da det bare å gå og hente seg noe drikke. Oi, takk. Det var jo... Jep. Ja. Jeg betaler for alt det her. Ja. Kunne jeg kanskje kute en sang? Kute en sang? Ja. Ja, da vet du hva, bare gjør det da. Nydelig. Ramme rock-gitarren! Kom igjen! Der har vi dette!
Hvem er mye grønt der? Hvem er det? Hvem er det? Ja da! Rock and roll! Rock and roll! Yes! Yes! Jævlig bra jobba! Sett oss bare ned en liten ring her sånn. Strålende! Du! Når du satte foten opp der, der var det rock'n'roll, du! Ut av grepet. Da satt den så bare rakkeren. Digge stilen din, frue! Du! Venn ved første blikk. Du og jeg, vi skal henge med på byen. Du ei legende! Og du! Du ei gangster! Du ei gangster, Tommy! Du ei skikkelig gangster! Og du! Ja, hei! Du ei premie! Nei, da, det blir jo, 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 det faktisk du det! Yeah! Ja! Rock and roll! Rock and roll! Hæ? Peace out! Peace out! Han var konge. Ja. Har du sett lommeboka mi? Jeg finner ikke. Jeg finner ikke min. Nei, jeg finner ikke min heller. Han stjal lommeboka mi. Selvfølgelig var det for godt til å være sant. Unnskyld, jeg la jo kortet mitt her. Har du stjålet lommebøkene våre? Ja. Kan vi få de tilbake? Nei. Hvorfor ikke? Altså, brukte alle pengene våre på den lua der, eller? Hva er greia, liksom? Ja. Hva er greia der? Altså, nei, altså, jeg kjøpte 2, 3, 4! Beklager for at jeg sen. Det går helt fint. Nos problemos. Amigo. Amigos. Jeg lurte på en ting. Nå som du her. Ja da, baby! Ja! Ja da! Det meldingstonen din? Sånn, hva var det? Du skjønner at jeg vant 2 billetter. Dos billetter. Til kino. Kult, men er det noe mer som trengs å fikse seg? Liker du kino? Ja. Baby! Ja! Kunne du tenke deg å bli med på kino? I kveld? Møtes klokken 8. Jeg har egentlig ikke tid i dag. Nei. Ja da, baby! Hei! Hei, bestemor. Ja, jeg kom en gang. Jeg må bare stikke raskt innom bestemor, men hvis vi trenger noe mer her, så kan jeg stikke innom butikken også. Plastikkopper. Ja, det fikser jeg. Du fikser. Arigato, motherfucker! Hæ? Ingenting. Hva er det jeg driver med? Altså, hvorfor må jeg alltid si sånne ting? Det er jo helt dust.
Spider-Man var uten drakt og ved som var kun et menneske jeg faller I fritt sved som alle menneskene nede det ser litt ut som maur det litt som en maursluker som på jakt nei Arigato motherfucker var en kul Jule Bergan-referanse. Du synes det var postironisk og morsomt? Ja. Det passer ikke så bra akkurat nå. Nei. Arigato. Ha det.